Dere kan begynne. Ok, det starter. Boks DSN og mot Fast Reflex. Roy er jo selvfølgelig en rushdown-karakter, så han har lyst til å komme seg inn, men det har også Inkling. Så vi får se hvem som kommer seg inn og hvem som klarer å gjøre skaden. Ok? Roy kommer seg inn, får ikke noe særlig. Fast Reflex, spiller neutral. Oh! Fin roller, men får ikke noe ut av det. 33, 37, 33. Oh, det var en dårlig oppe. Oh! Sideben gjør skade. 53%. Ok. Ok. Fast Reflex for en fin kombo. Oh, det var en bra S-smash. Box Cola, 170. Oh! Ja, det er stokken. Greit, Fast Reflex, 53,6%. Det skal love bra. Den F-smashen. Oh! Det der må ha vært dårlig, det, men ja, ja. Box Cola er evningen da. Ok. F-tilt, får den ut. Opp-tilt. Det var en fin neutral B av Fast Reflex. Side B. I ganske i. Den neutral B-en var dårlig for Fast Reflex. Tar skade. 52. Hvis han klarer å få på litt ink, så kan han fort få det even, da. Den opptilten. Bra. Ok. Ingen som treffer noe. Men, F-tilten kommer. Den F-smashen. Tar stokken. Boksskola 33,6%. En sterk ledelse. Ok. Fast Reflex får første hit. Han er inka. Dette kan være jævlig stort for en Fast Reflex, hvis han klarer å få noe her. Gå, dash attack, putter han i advantage. Men Roy gjør som Roy gjør, kommer seg inn, og, you know, putting on the pressure. Gå, spiller neutral igjen. Hvem får først hit? Det er boksskolen. Men får ikke gjort noe med det. Jeg fortsetter advantage, altså. Roller! Ok, opptilt, men får ingenting ut av det, bort fra det. Han er på 100%, da, så fort kan han dø. Ok, får litt ink på. Box Cola with encounter, men får ikke noe heavy punish. Dash attack, det er dårlig. Dårlige nyheter for en Fast Reflex. Roland. Den down smashen kunne ha gjort det, men lever fortsatt. F-smashen. Fast Reflex 66%. Han er fortsatt inne i det. Han kan fortsatt vinne. 82%. Ting begynner å se litt dårligere ut, men han kan fortsatt gå hvis han klarer å putte på noe ink. Jab forder. En klasker. 99% Fast Reflex. Den utsjelben. 110% offstage. Dette er dårlig. F-tilten tar den nesten. Jævlig even, men ikke even, men Fast Reflex litt bak, men den komboen der, 52% på boksskola. Han kan fort ta dette. K, Fiten String. Den downeren, nesten. Denne tidebenen kunne ta det, men Fast Reflex får en downer. Down smash mine. OK, F-tilten, tar sjokken, første game går til boks DSM. Hvor i faen er scoreboardet? Ok. Game 2. Ok. Fast Reflex kommer seg inn, får en 22 og 31%. Ikke dårlig, ikke dårlig. 43. Og Rapid Jab, dette er jævlig stort. 57% på boksholda. Der får han opp smashen. Det er bra, det er bra.
Royan er completely inka. F-Smashen får han locked off stage. Dette er jævlig stort. Ok, ingen serious to death, men ting ser fortsatt jævlig lyst ut for en fast reflex. En bra backer kan ta denne stocken katten som helst. Ok. Ok, får du en tarn. Fast reflex. Første stock 21,4%. Dette er jævlig bra. Ok. Ok, Roy kommer seg inn. Mye skade. 67% på fast reflex. Men han først og første stocken, så... Ok, prøv å få på noen ink. Å, oh, det klarer han. Hvis han klarer å få noen hits nå, så kan det være jævlig stort. Men... Boxkola sier nei, og treffer med en F-smash og tar stocken. 5% på boxkola. Dette er jævlig even. Spiller A, whiffer opp igjen, men fast reflex får bare en backer. Ok. Det er sent. Putter på skaden. 67-39. 78 nå, faktisk. Men ja, fast reflex får litt skade. Whiffer forward smashen og blir truffet med en F-tilt. Blir truffet av vinda en F-tilt. Han får ikke lov til å være på stagen. Går for Roland, men whiffer så vidt. Den backeren, det var nært. Den kunne tatt stokken. Ok, sitt på ledge. Ok, går for Roland og whiffer. Sidebenen og whiffer til han boks descenda. F-tilten, ikke strong hit. Får det, nice. Gikk for rapid jabben, men fikk likevel en jab, den er bra. Boks hole SD, det er trist. Men sånn er det. Men han bryr seg ikke. Med den F-tilten så even han det opp. En stock på hver, 0% på begge. Ok, fortsett dash attack. Men får ikke noe av det. Hvis man bare klarer å komme seg inn, så kan begge de her karakterene gjøre veldig mye skade. Og det er fast reflex. Og det skal en fast reflex demonstrere. Nei, ser ikke ut som det. Men, jævlig even, 53-54. Og med Roy sin killing power så er det ingenting. Ok, 69. Nice. Får den sideben. Hva var den F-smashen? Ok. Bokse DSM. 2-0 til 2-0. Fast reflex. Nei, så skal jeg ikke komme til. Nei, fast reflex liker ikke kommentere. I'm out.